først synge Hei Filippa, hei Filippa, hei Filippa, så kjekt å se deg, velkommen. Og så skal vi synge Mitt kosedyr, jeg klemmer deg så tett inn til meg her. Slik holder du meg, gode Gud, og inn i søvnen bær. Og her er du, og her er jeg. Takk at du er glad i meg. Skal ikke mamma synge den sangen? Nei. Skal mamma synge mer? Mitt lille barn, jeg klemmer deg så tett inn til meg her. Slik holder du meg god og inn i søvnen der. Og her er du, og her er jeg. Takk at du er glad i meg. Var det så trist den sangen? Griner du, ja? Hva griner? Var den litt rørende, den sangen? Mer. Skal mamma synge den mer? Ja. Mitt kosedyr, jeg glemmer deg så tett inn til meg her. Slik holder du meg gode og inn i søvnen bær. Og her er du. Mamma? Ja, mamma er glad i den. Ble du litt lei deg? Var den så fine, den sangen? Var det fine sang? Ja. Ja. At du ble litt lei deg, måtte du grine litt da? Ja. Var den fine sangen? Kan mamma synge mer? Ikke synge mer. Var den litt trist, den sangen? Nei. Å nei. Skal mamma synge en annen sang? Ja. Hvilken skal mamma synge da? Oppe på fjellet? Ja. Nei. Ti soldater. Skal vi synge om lille gutt kan tromme? Ja. Ja. Lille gutt kan tromme, trommelommelom. Han har 10 soldater som kan snu seg om. Og han har en ball så stor og en som så. Og en liten hammer, hør hvor den kan slå. Lille gutt kan blåse, gutt. Han kan gjemme fjeset, pip. Han kan gå i regnet, for han har paraply. Og en liten vogge, bussen. Vi oppe. Bya. Og vi synger oppe på fjellet. Ja. Og oppe på fjellet, der bor det 3 troll. Trollefar og trollemor og lille Ollebolle. Og Filippa sier Bø, sier trollefar. Bø, sier trollemor. Men den lille Ollebolle sier bare Ja, yes! Skal vi synge den? Mitt kosedyr, jeg klemmer deg så tett inn til meg her. Slik holder du meg, gode gud. Skal ikke mamma synge mer? Nei. Var han litt trist i den? Nei. Ja, var han litt trist i den sangen? Var han så fin? Nei. Kan mamma synge mer? Mitt liv. Barn, jeg glemmer deg så tett inn til meg her. Så er det gode Gud, og inn i